se puede dar. Magiski. Trackerek. Nydelig vær i dag. Helt dama. Det hjelper ikke bra om man tar fjell. Det hjelper dårlig. Fikk med deg en souvenir der. Sånn, det var en av 100 stryk i dag. Da prøver vi å slippe å gå så jævla mye, og prøver å gå med de strykene av og til. Det kan gå til helvete, vi vet ikke. Du ser det en stor kampestein der til venstre, Erik. Hold oss på høyre sida. Der er en til kampestein akkurat i... Ja, bra. Ok, her må vi gå i midten. Her er to kampesteiner. Gå i midten her. Gå med Gud. Gå med Gud. Godt, godt, godt. Ok. Faen, der er en akkurat i krusningen, men det tror den ligger for djupt. Bra, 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 bra. Ok. Og så da. Det er grønt som faen. Hvor vi går? Høyre? Vi må gå høyre. Her er grønt. Å, helvete! Stein rett forut! Måtte treffe én stein. Det gikk. Fy faen, det der gikk for meg. Godt og varmt, Erik. Kano er genialt fremgangsmiddel. Møtte på tidenes jævelskap her, så nå må vi bare rundt. Fant en plass her til høyre. Mellom berget. Det er bare bæring nå, men og leying her i Baftio. Nei, Baftio, hva sier vi? I grenselva. Det er bare hente kan. Så skal vi ut på havet igjen. Det er inn og ut av båten konstant. Den elva her spiser oss til lunsj. Litt sånn skum her. Helvete, her må vi passe på berget til høyre. Nei, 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 nei. Hva du tror, Erik? Vi holdt på å kjøre utfor her. Hadde det gått bra med oss? Vi var sånn 5 sekunder unna å bare si at det her stryker sikkert rolig, og vi kjører bare forbi. Det hadde vært det siste vi gjorde i dag. Fy faen, vi holdt på å kjøre utfor her. Det var et lite menn der som berget oss fra å kjøre utfor her.
Hva du tror? Du ikke ærlig enn hadde likt det. Jeg tror ikke vi hadde likt det. Så kom vi til paradis. Ned grenselva. Sketsjenjokk. Nydelig. Vi liker når det er sånn her, når ikke vi trenger å gå inn og ut av båten og leie og bære to vendinger. Og det er fint å sitte i kanoen. Det har ikke vært mye av det. Eller hva du sier, Erik? Ikke i denne elva. Vi har vært mer ute av kanoen enn inne i den. Ja. Hele elva. Sikkert gått 2/3 av denne elva. Har du gått fort? Nei. Under en kilometer i timen. Ja. En og en halv, kanskje. Nei, jeg mener en halv kilometer i timen, kanskje. Men. Nå har elva, ser nå ut som den har roet seg litt, så nå... Det er gode tider. Vi er glad for hver lombola vi får. Din plass er helt vann og rett ned. Sandbunn. Åja. Eller steinbunn. Noen småstein. Grus. Hva skjer? Det er jo alt det ikke er vann. Samle opp litt ren. Ja. Det er lett å prøve, men... Skal jeg ordne en gang? Helt ferdig. Kjenner det i... Kjenner det overalt. Tærne har fått kjørt seg. Ja. De har ligget i vann hele dagen. Nei, jeg var spent på denne dagen. Hvis vi hadde truffet en stein nå og spjælet hele båten, så hadde det vært game over. Ja. Det hadde vært bomstopp. Mm. Det gikk utrolig nok bra på et vis.
Men den teipen nå, hvis den hekter seg på noe, så bare svopp, all døkk igjen av. Da synker den som en stein. Ja, da er det bare, jeg tror det hadde tatt sånn 5 sekunder, så hadde vi lugget og plasket i vannet. Så fort tror jeg faktisk det hadde gått. Hele siden hadde tatt inn vann da. Da er vi på nest siste drytekken. Og hvor mange dager har vi igjen? En i morgen, pluss i hvert fall 2 til. 3 dager. Leve på luft og kjærlighet. Blåbær, det er masse blåbær i skogen. Ja. Vi har middag i morgen og middag i dag. Ja, vi har middag i morgen, that's it. Jeg var helt tappende. Det er ikke kødd. Det var ikke mer å gå på. Hadde det vært 1 kilometer til, så hadde jeg slett det maksimalt. Det var skitt. Ja. Vi har nå kommet oss en vei. Vi startet ved det der vannet der, lille fettvannet der. Og så har vi kommet helt hit. Jeg kan ikke huske alle strykene. Nei. Det har vært så mange stryk. Det har vært så mye baling og bakseng.